møte. Det er veldig fullt her, veldig hyggelig å se at det er så mange her. Det var 400 påmeldte, 250 det er plass til, og så har vi sprengt noen grenser her. Forhåpentligvis så aksepterer brannvesenet det. Arrangementet er i samarbeid mellom NUPI og Aftenposten. Som mange vet så er NUPI et forskningsinstitutt. Vi driver først og fremst med forskning om internasjonal politikk, og vi driver også med forskning om norsk utenrikspolitikk. Vi har ingen partipreferanser, så vi tar ikke noen stilling til partivalg, men det betyr ikke at vi er likegyldige. Vi bryr oss om utenrikspolitikk, og det er mange av dere andre som gjør her også. Så det er fint. Vi ønsker å bidra til debatt om utenrikspolitikk, og det gjør vi på mange måter på NUPI, og i dag så gjør vi gjennom en sånn valgdebatt. La meg først bare få lov til å si takk til alle som har stilt opp. Takk til alle politikere som svarte ja med en gang. Vi synes vi har fått et skikkelig topplag av norske utenrikspolitikere her, så jeg er veldig glad for det, så det lover godt for debatten. Og takk til Aftenposten og Kjell Dragnes som skal lede debatten etterpå. Men før det så skal jeg si et par ting. Skal jeg si noe kort om hvorfor jeg mener at utenrikspolitikk bør være et tema i valgkampen. Og det andre er en liten undersøkelse som jeg har gjort på NUPI, som sier noe om norske velgeres syn på noen tema i utenrikspolitikken. Jeg skal si det veldig kort, et par-tre minutter. Valgkampen handler selvsagt om mange saker. Nasjonalpolitikk, lokalpolitikk, og det er helt naturlig at de dominerer. Utenrikspolitikk, mener vi, bør likevel spille en liten rolle. En viss rolle, så kan man diskutere hvilken, men i hvert fall en viss rolle. Og det er i hvert fall tre grunner til det. Og det første, det er at det handler om hvordan vi driver med politikk i Norge. Innenrikspolitikk og utenrikspolitikk er veldig tett sammen. Slik at hvis man skal drive, og det ser vi i økonomisk politikk, i handelspolitikk, i klimapolitikk, i skattepolitikk, i velferdspolitikk, på en eller annen. Alle tydeligste er det i forhold til EU og EØS, men også andre områder. Økonomien, teknologien, kommunikasjonene og til en viss grad jussen er europeisert eller globalisert, mens politikken og valget er på en måte fortsatt lokalt og nasjonalt. Samtidig er jeg ganske sikker på at alle politikere som skal være med i debatten her etterpå vet at hvis de skal gjennomføre de reformene de kommer til å love, så vet de at de må gjennomføre de med både en lokal forankring, en nasjonal forankring og på en eller annen måte i forhold til et internasjonalt samfunn. Så derfor så mener jeg, satt litt på spissen, at det å holde velgerne litt for narr, det å holde det internasjonale ute av nasjonalpolitikk. Så det er det første grunn. Det andre grunn er at Norge er blitt et mye rikere land. I løpet av kort tid så er det blitt et mye rikere land. For 20-30 år siden så sa Knut Frydenlund, lille land var nå. Ja. Norge er ikke så lite. På mange områder så spiller Norge en rolle. Det er innenfor fred og forsoning, bistand, tilskudd til FN, men også innenfor shipping, innenfor energi, innenfor telekom, etc. Og ikke minst som investor. Så Norge spiller, og kan spille en rolle, i å forme sine omgivelser. Du skal ikke overdrive, men til en viss grad. I Norden, i Europa og i verden for øvrig. Det handler om sikkerhet, økonomi og strategi, men også om rettferdighet og ansvar. Så Henrik Thune og Leiv Lunde, to forskere, en fra NUPI, ga ut et debattbok i sommer, og de mener at Norge kan spille en rolle i verden. Men samtidig så sier de veldig klart i boka si, det forutsetter at norske politikere evner å gjøre prioriteringer. Vite hva man vil. Et av håpene i dag er at vi får vite hva politikere vil med Norges rolle i verden. Det siste punktet, og det er ikke noe lite punkt, Det finnes faktisk en verden der ute. Og den verden påvirker Norge. Den forandrer seg også raskt. Mye er det samme, men mange ting forandrer seg. Det er krig, ødeleggelser, det er noe fremskritt. Europa er i krise, på vei ut av den kanskje. Og vi ser at globale og økonomiske styrkeforhold er i endring. Og ikke minst så ser vi at nye styringsformer og nye allianser vokser frem. Og derfor blir det et viktig spørsmål å avklare på en eller annen måte hvilken rolle ønsker Norge å innta. Hvem skal være våre venner? Hvem skal være våre allierte? Og på hvilken måte ønsker Norge å jobbe? Er det som lobbyist? Som mesen? Som hemmelig bakspiller i de små?
som alliert, eller hva er det? For at utenrikspolitikken blir tatt opp. Så hvordan norske samfunnet utformes, Norges rolle i verden, og hvordan verden spiller en rolle i Norge. I forkant av Kleins møte så har vi gjort en liten undersøkelse. Skal ikke dra igjennom alt sammen, skal si to ting til den. Vi laget spørsmålene, sendte jo svart, når jeg ordnet undersøkelsene. Det var ikke de som svart, velgerne svart, tusen stykker. Jeg skal bare presentere to observasjoner. Det første er at utenrikspolitikk synes å være ganske viktig for velgerne. To av tre mener at utenrikspolitikk er viktig for deres partivalg. Spiller en rolle, og en av tre mener at det er viktig. Det er nesten 1 million velgere, folkens. Og mange av de partiene som sitter her på første rad, de ønsker det 1 million med velgere. Og 1 av 3 velgere synes også at utenrikspolitikk bør spille en rolle i valgkampen. Her er noen variasjoner. Så de unge, mange av de ser vi her i salen i dag, de er mer opptatt av utenrikspolitikk enn de eldre. Fremskrittspartiet og Senterpartiet sine velgere er mindre opptatt av utenrikspolitikk, mens interessen er størst i SV, Miljøpartiet og Venstre. Flere kvinner enn menn er opptatt av utenrikspolitikk. Så det andre som er litt morsomt, det er at vi ba velgerne vurdere troverdigheten til ulike partier i utenrikspolitikken. Og her peker det ganske klart mot at utenrikspolitikk er vinnersaker for noen og tapersaker for andre partier. Høyre og Arbeiderpartiet, de er de med høyest troverdighet, også langt utenfor egne velgere. Venstre og KrF er passe troverdige, mens de som oppfattes som lite troverdige er SV, Senterpartiet, Fremskrittspartiet og Rødt. Hvis vi kontrollerer, da tar vi på de som er egne partisympatisører. Så hovedmønstret er at Arbeiderpartiet og Høyre er troverdige også utenfor sin egen velgergruppe. Så det vi ser er at det er to mønster. Det ene er at det er en slags venstre- og høyreakse. Det er ikke så overraskende. Det som er det andre litt morsomme er jo selvsagt at det er ulik syn på troverdighet innad i de ulike blokkene. Fremskrittspartiet er lite troverdig blant Venstre sine velgere, mens innad i den rød-grønne koalisjonen mener mange av Senterpartiets velgere at SV er lite troverdig i utenrikspolitikken. Så det lover godt for debatt. Så det er mobiliseringspotensialet, det er mange ting å kjempe om, det skal vi høre mer om i dag. Kjell Bragnes er utenriksredaktør i Aftenposten. Han skal ta jobben med å ta debatten videre. Bare lyst til å si velkommen. La oss lykke til alle sammen. Kjør debatt. Ja, velkommen igjen. Aftenposten er ingen forskningsinstitusjon, og det hender at vi tar politiske valg vi også har. Men i dag så er min oppgave egentlig å utveske de politiske partiers syn på utenrikspolitikk. Og vi har da i samarbeid med NUPI laget en liste. Måten vi skal gjøre det på er at vi hvert parti får ca. 2-3 minutter til å presentere sine store vyer. Deretter tar vi en bitteliten oppsummering, og så blir det åpen for spørsmål fra salen. Og vi kommer til å holde på til nøyaktig 8:30. 8:30 er det slutt. Og selv om jeg skjønner at dere har veldig mye på hjertet, så må vi også holde taletiden, eller så blir det nesten ikke tid til spørsmål. Så da ber jeg deltakerne å komme opp. Espen Barth Eide, utenriksminister. Det står hvor dere vil, det er ingen høyre-venstre-akse her. Med unntak av Fremskrittspartiet som vil stå på venstre fløy, fordi at han har en egen mikrofon på akkurat. Kjetil Solvik-Olsen, vær så god. Så er det Ine Marie Eriksen Søreide, leder for utenriks- og forsvarskomiteen. Kong Olsen og Sande Arbeiderpartiet, det er en stor koalisjon. Så er det Ola Elvestuen fra Venstre. Lars Peder Brekk, Senterpartiet.
Hans Olav Sivertsen. Ja, og så Heikki Holmås fra SV. Hvem var det som hadde minst troverdighet hos hverandre? Ja, det er kameratene på den ytterste høyre. Så det passer jo veldig bra. Som sagt, det NUPI har gjort, det er å stille tre hovedspørsmål om til partiene, og det er hva er de viktigste norske interesser? Hva må vi prioritere for å få større gjennomslag i verden? Og hvilke visjoner har dere for hva Norge skal være i verden? Vi har valgt en tilfeldig innledningsrunde, altså det vil si at vi måtte bare rett og slett bestemme hvilken rekkefølge det skal komme i, det ble helt tilfeldig. Men da begynner vi med sjefen over alle sjefer, utenriksminister Espen Barth Eide. I en artikkel som du og Jonas Gahr Støre skrev i Aftenposten for nøyaktig en uke siden, så hadde dere et punkt der du sa at vi skulle bygge nye bånd til EU og Norden. Du har jo tidligere en fortid som formann i Europabevegelsen. Nå er du kanskje bundet av et partiprogram eller en koalisjon som gjør at du ikke snakker så mye om EU. Men hva mener du? Hvordan skal dere bygge disse båndene til EU og Norden hvis EU-spørsmålet er totalt et tabu i norsk politikk? Takk, det skal jeg svare på, men la meg først få lov å si, i hvert fall på vegne av meg selv og sikkert de andre, at vi som står her er veldig glad for at NUPI og Aftenposten gjør det dere gjør. Jeg tror vi har én ting felles, mange, men særlig én, det er at vi savner mer debatt om utenrikspolitikk. Vi mener at verden betyr noe for hvordan det går med Norge, og det burde vi snakke mer om. Så det gjelder da, det er nå begynner de minuttene dine. Men på ditt spørsmål, jeg er en svoren europeer, jeg tror på europeisk integrasjon, jeg tror det er bra for Norge at den europeiske integrasjonen lykkes, og jeg stemte ja til EU, det ble gjort om igjen. Men jeg har da tatt innover meg at det ble nei, og at det ikke ser ut til å ligge an til noen folkeavstemning i nær fremtid, og at vi derfor må styre på det grunnlaget. Derfor var jeg med å definere som et helt sentralt poeng i regjeringsplattformen som vi nå har styrt på i over 2800 dager, at vi ikke nå søker medlemskap, men at vi forsterker EØS, videreutvikler samarbeidet til Europa innen rammen av det EØS, Schengen, alle de andre avtalene. Og som NUPIs direktør har vært med å dokumentere gjennom det utmerkede Seierstedt-rapporten, så er vel Norge på en måte kanskje dobbelt så integrert i Europa som vi var da vi overtok. Så har vi stått helt i spissen for å sette Norden tilbake også på det utenriks- og sikkerhetspolitiske felt. Ved å styrke det nordiske forsvarssamarbeidet, ved å styrke det nordiske utenrikspolitiske samarbeidet fra praktiske ting som å etablere ambassadefellesskap til mye større ting som omfattende felles investeringer og det å sette en felles agenda for eksempel i nordområdespørsmål. Så det er det vi har gjort, og vi ønsker å ta det videre som et land som vet at vi ligger i Europa, vi er avhengig av Europa. Nye verdensdeler vokser fram, vi kommer tilbake til at vi skal styrke relasjonene til dem, men europapolitikken forblir helt essensiell for Arbeiderpartiet, som den gjorde hver gang Arbeiderparti-regjeringer har gått inn for å gå enda lenger i Norges forhold til Europa. Utmerket, du har hatt det på 2 minutter og 40 sekunder. Fantastisk. Ine Marie Eriksen Søreide, nå står du faktisk laget til for hugg da, fordi det virker jo som Høyre og Arbeiderpartiet, også ifølge Søvin, er så enige og har så stor troverdighet at dere egentlig kunne hatt en blå, lyserød koalisjon. Så mitt spørsmål til deg da, før du kommer med dine store vyer, det er hva har endret seg i norsk utenrikspolitikk siden Jan Petersen satt som utenriksminister fra Høyre? Det er jo særlig én ting som har endret seg ganske kraftig, og det er at SV har kommet inn i regjering, og det har jo selvfølgelig hatt betydning for politikken også. Det er jo ikke tvil om det. Det vil jo være direkte frekt å påstå. Men vi ser det jo kanskje spesielt på et av de områdene som Espen Barth Eide veldig fortjenestefullt snakker mye om, nemlig europapolitikken. Hvordan det er vanskelig for et Arbeiderparti som helt sikkert ønsker å ha et høyere tempo i europapolitikken, når den har to partier med seg som vil ut av EØS og ut av Schengen, eller i det minste reforhandle begge deler.
Men det klart at da det ikke så lett å holde full framdrift, og det jo et av de temaene hvor de fire borgerlige partiene helt enige om å legge EØS-avtalen til grunn, og det tror jeg Deres egen politikk? Absolutt. Det ikke derfor vi kom hit, for å fortelle om de fine byene. Nei, jeg tror det noen stikkord, og det må bli veldig stikkordsmessig siden tida ikke så lang, men noen stikkord som vi også kan diskutere mer senere. Det ene at jeg tror det vanskelig for et land som Norge å lykkes globalt hvis vi ikke tar vare på og trygger de nære ting og de fellesskapene som de desidert viktigste interesse- og verdifellesskapene for oss. Og det betyr at når vi søker ut i verden, og vi skal være en interessant partner for nye regionale sammenslutninger, når vi skal være en interessant partner for nye oppvoksende land, så gjør vi det med en trygg forankring i for eksempel Europa, som helt essensielt for oss, Norden og USA, det transatlantiske båndet, også av helt avgjørende betydning. Vi skal være en pålitelig alliert, vi skal være en forutsigbar alliert, men vi må også tørre å prioritere, fordi det også sånn at mye av det vi gjør i dag veldig bra, og det tror jeg kommer til å fortsette med lenge fremover. Samtidig så må vi gjøre opp status av og til for å se på om nøyaktig de prosessene vi en del av nå, det vi skal gjøre også fremover. Vi må prioritere ressursene våre, ikke bare økonomisk, men også menneskelig, fordi det krever mye innsats, det krever mye kompetanse å være engasjert mange steder. Der setter vi strekk. Ja, ok. Da får jeg komme tilbake til resten av visjonen etterpå. Og da tar vi skritt til Venstre, til Fremskrittspartiet, Ketil Solvik-Olsen. Ifølge surveyen som NUPI har gjennomført, så er FRP's velgere vil ha lavere prioritet til det de kaller freds- og forsoningspolitikk. Nå har vi sett at en del konflikter ute faktisk direkte involverer oss. Hva har du å si til det? Ja, mange som involverer oss. Det er ikke alltid vi får de resultatene vi vil ha, og der har vi ofte vært kritiske til det som blir litt for mye av den gode vilje, og litt for lite av de resultatbaserte områdene. Den som styrer lyden med hjernetas, så senker meg litt, for hvis ikke tror jeg får en unaturlig sterk stemme i utenriksdebatten. Men la meg bare slå fast at på veldig mange områder så jo alle partiene enige. Spesielt i det som kom inn i regjering, så det jo veldig mye ting som enige om. Det nok også en utfordring, for det gjør at mange av de tingene som gjerne burde vært justert underveis, vanskelig blir justert, fordi at konsensusen for sterk. Men der jeg mener at Fremskrittspartiet kan bety en stor endring eller betydning i utenrikspolitikken, så kan jeg nevne noe for. Jeg tror det viktig at selv om vi står bak EØS-avtalen, så må vi være villige til å utfordre den på enkelte områder når vi ser at ting ikke virker. Vi bør gå inn tidligere i prosessene når EU tar beslutninger som vil berøre oss. Der blir jeg bekymret når vi ser at litt for mange av dagens statsråder ikke til stede i EU når prosessene går der. Det for mange beslutninger, viktige beslutninger der Stortinget nesten ikke har debatt engang, fordi at vi vet at det ikke har betydning for utfallet. Det veldig. Så tror jeg at vi kan gjøre en mye sterkere rolle som energinasjon. Vi fokuserer veldig på vår eksport av energi, men våre næringsmiljø veldig godt innrettet med små barrierer, god kontakt med næringsmyndigheter, god kontakt med forskning og akademier, til å være en sterkere pådriver i teknologiutvikling for resten av verden. Jeg tror at det å finne, altså at olje og gass kommer til å være viktig for Norge i lang tid ennå. Men det å finne de neste teknologiene, få de ned i pris, det er viktig ikke bare ut fra den miljødebatten som går, men også ut fra den globale maktfordelingen. Når noen få land har en uforholdsmessig sterk kontroll på energiforsyningen i verden, så får de også en alt for stor makt over andre ting. Det er ikke helt dekt. Vi ønsker at bistandspolitikken skal være litt mindre preget av den gode vilje og litt mer preget av resultatmål. Vi mener at handel bør være sterkere inn i bistandstenkningen. Derfor bør utenriksstasjonene bidra mer med risikoavlastning både ved kunnskap, man bør utvikle eksportkredit og denne type ting. Det viktigste for å få til utvikling i fattige land er å sørge for at de får en økonomi der de kan finansiere de gode velferdstiltakene selv, sånn som skole og helse er. Vi vil også endre litt oljefondet ved at det opprettes litt et par-tre underfond, hvis man kan kalle det, men som blir selvstendige resultatmål, som får spesialisert mandat på kun investere i de 50 fattigste landene, for eksempel, eller 70 eller 30, det kan vi diskutere frem til. Men det å utvikle en spesialitet innenfor et fond som kun ser på de markene som de fleste i bransjen i dag holder seg vekk av på grunn av risiko og politiske
politisk risiko. Der kan oljefondet gjøre en jobb. Det samme dedikere en del av oljefondet til kun investere i fornybar energi og miljøteknologi. Det tror jeg på lang sikt gir langt bedre resultat og mindre resultatorientert. Takk skal Ok, da får vi snakke litt høyt. Du representerer et parti. Du er født på Toten, Vestre Toten. Likevel så representerer du et parti som er veldig opptatt av internasjonale forhold. Men merkelig nok så ser det ut til at Søren viser at Venstres utenrikspolitikk ikke har stor troverdighet. Hva kan du forklare det med? Det er vel en mangel for... Er den på? Ja. En mangel for forståelse for hva Venstres liberale utenrikspolitikk er. Jeg tror vi har veldig tydelig i forhold til hva som er hovedprioriteten i utenrikspolitikken. Det er klart som et liberalt parti, så er det liberale verdier, menneskerettigheter, demokratiutvikling er viktig for Venstre. Og jeg tror nok vi også er et parti som erkjenner at det som er norske interesser oftere kan være i konflikt også med de andre verdiene som vi legger til grunn i utenrikspolitikken. Her er jeg blant annet kritisk til dagens regjering, og jeg mener at man legger norske interesser i for stor grad være i forskjellet i forhold til en del land internasjonalt, for eksempel, altså bare land og andre, hvor vi har sterke oljeinteresser. Det er ett område som Venstre vil endre. Ellers så er det jo at man bruker de ulike virkemidlene som vi har. I forhold til oljefondene og statspensjonsfond utland, så er vi helt enige at dette er en stor muskel du kan bruke også internasjonalt, og deler av det bør rettes inn mot det er som er utvikling. Dette er ikke bistand, dette er investeringer, og også i forhold til miljø og miljøteknologisk utvikling. Det er viktig. I forhold til utviklingspolitikken også, på Venstre er det helt avgjørende at vi skal opprettholde ambisjonsnivået, at dette skal være 1% av BNI. Men der også så må vi må være mer kritiske og se på om vi oppnår de resultatene som vi ønsker innenfor utviklingspolitikken. Og så er det noen erkjennelser der også, så må vi må hele tiden ligge til grunn at det er du har menneskerettigheter, du har de liberale verdiene som virker på, og som også er grunnlag for en både sosial og økonomisk utvikling i de landene som vi handler og forholder oss til. Og så er det selvfølgelig helt hjemme igjen, så må vi trenger å være, Norge skal være et effektivt, godt drevet land som skal ligge i front i forhold til å utvikle morgendagens teknologi, den miljøteknologien som vi trenger, og sånn sett være et eksempel for å få det til. Trenger også et sterkere samarbeid, selvfølgelig med EU og Europa, men jeg tror også tiden er på praktisk politikk, da vi trenger et mye sterkere samarbeid i Skandinavia. Hver for oss er Norge, Sverige og Danmark for små, men hvis vi ser på Norge, Sverige og Danmark i sammen, så kan vi både når det gjelder økonomi, politikk, kultur, forskning, på alle områder, så kan vi konkurrere med hvor som helst i verden. Jeg tror du får en renessanse for praktisk nordisk samarbeid, enten det er innenfor samferdsel eller det er andre områder. Så jeg tror at det her sånn har det en rød tråd gjennom hele utenrikspolitikken, som er, eller grønn, skal jeg sikkert si, og vinket, sa jeg, men en grønn tråd som går med menneskerettigheter, universelle verdier i bånd, og så har jeg en målsetting med en fattigdomsbekjempelse, økonomisk utvikling, handel, og da de målsettingene i forhold til å være en bidragsyter, til at du kan spre da disse verdiene i verden. Takk skal du ha. Lars Peder Brekk, hver neste. Du har vært både fiskeriminister og landbruksminister, to næringer som av og til står diametralt motsatt mot hverandre når det gjelder interesser. Jeg vet ikke helt hvordan man klarer å forene disse tingene. Søren viser også at Senterpartiet, blant Senterpartiets velgere, er det minst interesse for utenrikspolitikk. Så egentlig skulle dette gått til Elvestuen, altså for å få Toten, men det er sånn skiter verden i Nord-Trøndelag i Senterpartiet. La meg starte med fiskeri- og landbrukspolitikken. Det vi jobbet med i WTO var jo å på sett og vis sørge for å kunne greie to tanker i hodet samtidig. Både en offensiv linje når det gjaldt eksport og fiskeri, og det er en defensiv linje når det gjaldt
landbruk og matproduksjon. Så det er enkelt å forene i den rødgrønne regjeringen. Jeg tror det er veldig vanskeligere i den blå-blå regjeringen. Når det gjelder Senterpartiets, jeg tror at en av årsakene til at det blir oppfattet sånn, er at vi aldri greier å få til en reell EU-EØS-debatt, og ingen må jamme meg komme og beskylde Senterpartiet, for ikke vi ønsker en EU- og EØS-debatt, altså. La meg være understrekt det. Og da bør spørsmålet gå til de andre partiene som er tilhengere. Hvorfor blir det ikke noe EU-EØS-debatt? Og vi kan diskutere også innenfor rammen av det tilknytningen vi har i dag, for vi står ved våre avtaler, men vi lar ikke et regjeringsmedlemskap gå til side for å kunne påvirke politikken. Vi har bidratt til at vi sammen med Arbeiderpartiet og SV har fått en annen rolle når det gjelder jobbingen mot EU gjennom et mer aktiv politikk. Det kan vi dokumentere. Men vi har fortsatt utfordringer. Hva med suverenitet, avgjørelse av suverenitet, hva med hvordan vi oppfatter denne situasjonen, også innenfor rammen av det vi har i dag. Så EØS, EU-stillheten, er ikke Senterpartiets ansvar, og det vil jeg gjerne diskutere i dag. Det andre, stillheten, som jeg vil nevne, som jeg synes er viktig, når jeg gikk inn i utenriks- og forsvarskomiteen for vel et år siden, så vi prioriterte tre områder jeg har lyst til å jobbe med. Det var EU og EØS, det andre var Østen og Kina, og det tredje var nordområdet. La oss snakke litt om Østen og Kina. Det er ingen debatt om Østen og Kina i dag i Norge. Hvorfor det? Jo, fordi at det er Nobelprisutdeling som er omdiskutert. Noen av oss har prøvd å antyde at enkelte av de folkene i den komiteen burde tenkt seg om, men da ble vi stemplet som useriøse av Oslo forstå seg på Iran, for å bruke det begrepet der. Så gjerne en diskusjon om Kina og Østen, for det er et særdeles viktig område i norsk utenrikspolitikk. Og så til slutt det tredje om nordområdepolitikken. Det er også en stillhet, selv om nordområdene er ansett å være den viktigste utenrikspolitiske arena, så er det dessverre en stillhet om også det. Hvorfor det? Jo, fordi det er veldig langt fra Østlandet og nordover. Det er veldig langt fra de tunge miljøene som jobber med utenrikspolitikk og opp til Kirkenes. Og vi kunne ha vært mye flinkere, mye dyktigere, både med distriktspolitikk, forsvarspolitikk og så videre i forhold til nordområdepolitikken. Og her har også Øst, kommer inn på politikk for Østen, her kommer inn på suverenitet, her kommer inn på fiskeri, her kommer inn på Russland. Det er bare å ta for seg av store, viktige temaer. Takk skal du ha. Da går Finn Willi til Hans-Olof Syversen fra Kristelig Folkeparti. Jeg har sett at du har vært medlem av Israels venner hos Stortinget. Så mitt spørsmål til deg, hvor stor betydning skal Israels spørsmål eller den palestinske-israelske konflikt eller helt at Midtøsten får en norsk utenrikspolitikk hvis KrF havner i regjeringen? Ja, Midtøstens spørsmål har jo hatt stor betydning i norsk utenrikspolitikk i mange år, fordi vi har vært en aktør på Arenaer, så det vil fortsatt spille en rolle. Og det tror jeg vi skal bli enige om, slik vi har vært før. Og så får jeg fortsette litt der Brekk avsluttet. Jeg holdt på å tenke at er det en streaming over til Nord-Trøndelag når du tok den Oslo-grensen? Men vel, jeg synes det blir litt smått, for å være ærlig. Vi er et EØS-parti, det kommer til å være. Og de fire partiene som har sagt at de ønsker et skifte, de er helt enige om det. Vi er enige om en av perlene i norsk utenrikspolitikk, nemlig NATO-spørsmålet. Og vi er helt enige også et nærmere nordisk samarbeid, også når det gjelder forsvarspolitikk. Så vi kan gjerne snakke om byer og gjøre det til det store. Jeg tror også kontinuitet, tross alt, er viktig i utenrikspolitikk. Og så, siden jeg sitter i finanskomiteen, så har jeg lyst til å si noen ord om noe som vi har sagt i Norge at ikke skal være et utenrikspolitisk instrument, nemlig oljefondet. Jeg tror nok ut fra alle de møter vi har hatt i utlandet at det oppfattes i stadig større grad som et utenrikspolitisk instrument av andre land. Og derfor så ønsker vi også å gjøre oljefondet mer offensivt.
Vi ønsker et eget fond for miljøteknologi, og det viser jo et annet område hvor innenriks- og utenrikspolitikk veves sammen, nemlig klimaspørsmål. Så ønsker vi et eget fond for utviklingsland. Vi er et solidarisk parti, bruker oljefondet til også. Det er de landene som faktisk betaler dyrt for vår energi og tar en investering i de landene vi da ikke investerer i. Så jeg mener at oljefondet er en viktig aktør, om vi liker det eller ei, og det er vel ikke for ingenting at ledelsen i Goldman Sachs akkurat nå var på besøk i Norge hos statsministeren. Jeg vet ikke om du skulle fortelle han hvilken strålende jobb de gjorde under finanskrisen, men det viser at Norge som økonomisk stormakt spiller en rolle også i utenrikspolitikken. Vi er tross alt verdens 26-25 viktigste økonomi. Så er det siste mann, Heikki Holmås. Du har et finsk fornavn. Det betyr hjemmehersker. Men det norske er Henrik eller Heinrich. Betyr det at du er spesielt nordist, eller betyr det at du sikkert vil snakke om solidaritet både med Norden og med resten av verden og så videre? Og så må jeg stille spørsmålet til dere siden jeg sitter i regjeringen. Jeg vet at det ikke lenger står i partiprogrammet, men er det slik at SV fortsatt ser på USA som den største trussel mot verdensfreden? Mange spørsmål på en gang her. Jeg kan begynne med å si ja, jeg er nordist, absolutt. Jeg synes det er gode grunner til å samarbeide sterkere i Norden, og det gjør vi på en rekke områder, både forsvarsmessig og på andre områder. Det andre spørsmålet er om jeg er hjemmehersker. Vel, akkurat nå så ligger vi jo ikke sånn an på meningsmålingene, men planen er absolutt å herske både hjemme, men også bidra i resten av verden. Og det tredje, så mener jeg det at den store forskjellen på høyresiden sin politikk og den tidligere regjeringen vi så, og vår, var at mens jeg oppfatter at den forrige regjeringen førte amerikansk utenrikspolitikk fra Norge, så fører vi i dag en egen politikk. Jeg samarbeider med amerikanerne i vår politikkutvikling fra regjeringens side, med mange land, kan nevne Sudan som et land. Har ofte dialog med USAID, sin Raja, på utviklingspolitiske spørsmål. Men andre områder så skiller vi helt klart lag. Men siden vi er invitert til å dele våre visjoner, og siden du begynte med EU og ivaretagelse av Norges interesser, så vil jeg begynne der jeg også. Fordi at er det en ting du kan si om Norge, så er det at med den rødgrønne regjeringen har vi ført en mer aktiv europapolitikk enn tidligere regjeringer. Og det er rett og slett, vi legger EØS-saken død, den ligger der. Vi har lagt EU-saken og medlemskap død, den ligger der. Men vi har ført aktiv politikk på flere områder. Der høyresiden ikke klarte å opprettholde den differensierte arbeidsgiveravgiften, som er avgjørende distriktspolitisk instrument, så innførte vi det igjen når vi tok makten i dialog, aktiv dialog med EU. Hjemfallssaken ble avgjort i aktiv dialog, og vi førte en aktiv dialog med EU for å lande hjemfallssaken. Nå har vi en dialog gående, knyttet opp mot postdirektivet, og vi ser også klart hvordan vi gjennom den siste endringen i statsbudsjettet endret på ostetollen, den populære ostetollen, noe jeg ikke kan tenke meg at en Høyre-Fremskrittsparti-regjering for eksempel ville finne på å gjøre. Så vi fører en aktiv politikk i forhold til EU. Men jeg vil ta ett skritt lenger tilbake og se verden med litt større, i et litt større perspektiv. For det synes jeg at debatten fortjener. Ikke bare de snevre norske interessene, men hvilke interesser vi mener skal ligge til grunn for verden. Og der mener jeg at det er tre store utfordringer der Norge kan spille en rolle. Det handler om i spørsmål om forhold til konflikt. Det handler i spørsmål om klima og klimautfordringen, som jeg vil trekke frem som en vesentlig utfordring for norske interesser, både i snever forstand, men også i den store forstand. Og det tredje spørsmålet som handler om kapital, der oljefondet er nevnt, som et viktig. Husk, vi er ikke mer enn 10 år tilbake, så var det flertallet av de partiene som står her, eller flertallet på Stortinget, som mente at det var galt med etiske retningslinjer for oljefondet. Men vi innførte det altså, og drev det gjennom. Og takk og lov for det, for nå ser vi hvor behov det er for at vi forvalter på den oljeformuen, når vi er verdens største enkeltinvestor, til beste, ikke bare for Norge i økonomiske kroner og øre, men til beste for verden på en god måte. Får jeg muligheten til å fortsette, eller skal vi komme tilbake til spørsmålet etter hvert? Ok. Klima, konflikt og kapital. Viktige spørsmål som må diskuteres. Kulverket,
Knut ville at jeg skulle oppsummere debatten etter de første innleggene. Det er jo helt umulig, så da velger jeg en litt annen strategi, og så kommer jeg til å stille ett spørsmål som dere får lov til å svare kort på alle sammen. Etter tur. Og da begynner vi her på ytterste finstre. Det er spennende å bli kalt ytterste venstre. Det sier litt om... Du står til ytterste. Det, ja, det var en spøk, men det sier litt samtidig om at den norske politiske andedammen er mye mindre enn i mange andre land. Jeg har bodd en del år i USA, jeg har med Stortinget reist til ganske mange land, og du ser at konfliktlinjene der går på et helt annet nivå enn i Norge. Og det tror jeg også dere får følelsen av. Hva er det viktigste norske interesser? Det viktigste norske interesser, altså jeg mener det er å ivareta og videreutvikle situasjonen for menneskerettigheter rundt i verden. Det handler om at vi er med som en fredsnasjon, men gjerne på en litt annen måte enn det vi har gjort nå. Og så handler det om energi- og miljøspørsmål, at der kan Norge bidra. Men de viktigste interessene er samtidig det som er nær Norges grense, og der mener jeg at dagens regjering har forsømt seg, og har fått i for liten grad ivaretatt alliansene til våre nærmeste allierte. Ja, det er veldig mye av det som ellers ble sagt her, så det var fristende å svare på festen, men jeg mente egentlig at vi fikk... Ja, det var spørsmålet, fikk... var de viktigste norske interesser. Men Espen, jeg følte egentlig at vi fikk litt mindre taletid enn de andre, så vi tenkte at vi tar det igjen senere. Ja, vi tar det igjen senere. Men altså, sikkerhet og stabilitet i våre nærområder er jo en åpenbart avgjørende norsk interesse. Og det handler om de landene som er i umiddelbar nærhet av oss, og det handler også selvfølgelig om vårt forhold til Russland og nordområdene. Og da tenker jeg sånn, når vi snakker om europapolitikk, så må altså en såkalt aktiv europapolitikk handle om mer enn å si nei til EU. Å si nei til EØS, å si nei til forslag som kommer fra EU. Altså hvis den aktive europapolitikken handler om det... Jo, men det spørsmålet var... Jeg er i ferd med å svare på spørsmålet ditt, men det er viktig å bare få sagt det, fordi det virker som om forskjellen på en aktiv og en passiv europapolitikk er hvem som sier mest nei til det EU kommer med, og det er det ikke. Punkt 2. Det å ha en stabil og forutsigbar verdensorden er noe som tjener et land som Norge, og det må vi bidra til i både multinasjonale fora og ikke minst i bilaterale sammenhenger. Vi er avhengig av en åpen og fri verdenshandel, og ikke minst at det legges universelle menneskerettigheter til grunn, for det har jo realpolitiske implikasjoner også på de andre områdene, og derfor så vil jeg si at det å ivareta disse tingene er de åpenbart viktigste norske interessene. Jeg vil påpeke at denne regjeringen faktisk har arbeidet veldig systematisk med interessebegrepet, og svaret er at hovedpoenget vårt er at utenrikspolitikken skal gjøre innenrikspolitikken mulig. Altså et sikkerhetspolitisk grunnfjell, gode relasjoner til viktige land, både nært og langt bort, er poenget med utenrikspolitikken. Og vi har rehabilitert interessebegrepet som lå ganske langt nede da vi overtok. Det er lov å si at Norge har egeninteresser i utlandet. Det er lov å drive næringsfremme. Det er lov å stå opp for det som er i norske interesser, der de konkurrerer mot andre. Men så er de fleste av våre interesser, det er globale fellesinteresser. Det er å styrke en bedre organisert verden. Styrke globale institusjoner, stå opp for normer, menneskerettigheter, likestilling, et sterkere FN, bidra til utviklingen av regionale organisasjoner som virker. Havretten er en av de fremste, et område som kombinerer en global fellesinteresse med norsk egeninteresse. Veldig viktig, vi har jobbet systematisk med det, rehabilitere interessebegrepet, og også å drive med systematisk arbeid med å forstå hvilke interesser vi egentlig har. Som et land som er liten i befolkning, mellomstor økonomi, vi er nå den 23. største økonomien i verden, det vokser etter hvert som rød-grønn regjeringen skrider fram, men det var nok der USA da dere styrte, og som er globalt engasjert. Og derfor har vi interesser veldig mange steder, men vi må våge å prioritere. Det er bare å si ett ord om prioritering. Det er neste spørsmål, okay. Men da sier jeg det. Hva er det viktigste interessen for Norge? Jeg vil også sette menneskerettigheter og universelle verdier. To er sikkerhet og stabilitet. Først og fremst i våre nærområdene. Våre nærområder blir jo stadig større. Det er vanskelig å si. Konflikter nå berører oss direkte. Det er nesten direkte også nærmest i byen. Når du er i Oslo og ser på hvordan sammensetningen er, så vil vi jo se på det urolige delene av verden, så kommer det også direkte inn. Så da har ikke det skille mellom innenriks- og utenrikspolitikken. Nummer tre er internasjonalt miljøarbeid. Det andre må gå foran. Det er selvfølgelig også støtte opp under en mye mer offensivt miljøpolitikk internasjonalt. Det er helt grunnleggende og helt
avgjørende, og i den forbindelse også kampen mot fattigdom. Alt dette danner grunnlaget for det som er samhandling, handel og det andre økonomiske interessene som man selvfølgelig også skal jobbe med hele tiden. Men for oss så er de basisprinsippene og de grunnleggende universelle automatisk holdning til de andre interessene som Norge måtte ha sammen med andre. Takk. Syversen neste. Ja, det, din interesse for Norge? Ja, det blir jo variasjoner over dette temaet, men vi har en egen interesse selvfølgelig til å ivareta vår egen sikkerhet. Det er nummer én for meg. Og det gjør vi gjennom ulike virkemidler, så jeg skal være kort og peke på at en sterk internasjonal rettsorden er kanskje den aller beste forutsetningen for et land med vår størrelse. Og så for å avslutte, for ikke å ta for tid for mye, så vil jeg si at vi også har en aktiv politikk i forhold til våre allierte og sikre allianser. Rik? Ja, det er vel nevnt tre elementer. Det ene er sikkerhetspolitikk, NATO-medlemskap, forsvarspolitikk, sikre det norske territoriet. Det andre er handelspolitikk og det å utnytte handlingsrommet i EØS-avtalen. Enda bedre å være enda mer aktiv på det området der. Og det tredje som jeg vil nevne, det er bistand, miljø og klima. Og så Thomas. Jeg vil skille mellom de snevre interessene, som er de snevre nasjonale egeninteressene, som for eksempel handler om sikkerhet og trygghet for oss selv. Men det viktigste interessen vår, vil jeg si, i et større perspektiv, fordi vi er et lite land, det er å ha en FN-ledet verdensorden. Og her er det faktisk et skille mellom høyresiden og venstresiden i norsk politikk. Og nå sier jeg høyresiden på Fremskrittspartiet og Høyre, der er det så smil fra Kristelig Folkeparti og Venstre, så jeg understreker det. Det er ikke mer tilbake igjen til en Irak-invasjon at Fremskrittspartiet ønsket at vi skulle bidra. Med andre ord på strid av det FN-mandatet som ikke var der. Sant? Det var ikke noe FN-mandat for det. De var der. Og historieskrivningen har i ettertid vist de debattene som skjedde i Høyre. Vi er veldig tydelige på i Soria Moria-erklæringen, og for vår del, for SVs del, at det må være FN som er i førersetet. Og derfor har vi også dreid fokuset vårt. Deltar vi nå i FN-operasjoner i Mali, for eksempel, fordi vi mener det er viktig å sørge for å styrke FNs rolle i den type operasjoner. Takk for det. Nå er vi nøyaktig, litt i underkant av 3 kvarter igjen. Og jeg tror faktisk at vi skal åpne for at salen får lov til å stille en del spørsmål. Jeg ser det er mye interesserte mennesker, både unge og eldre, noen som tilhører den såkalt eliten, og noen andre som ikke kjenner. Så det er fritt frem, og dere kan stille spørsmål til hvem dere vil av panelet, og gjerne skarpe spørsmål. Ja. Si gjerne hvem du er. Kim Gabrielli heter jeg. Kim, ja. Ja. Brekk sa at dere vil gjerne diskutere Asia. Hvis jeg tar en gjennomgang av alle partiprogrammene, så er Asia den 2 ganger. Det er 1 gang i Arbeiderpartiet, sammen med nordområdene. Og så er det 1 gang om kompetanse rundt Asia i Venstre sitt program. Så hvis man ikke engang diskuterer det i partiene, hvordan skal vi da få til det? For, altså, en ting er at NUPI diskuterer det, eller skriver om det. Vi må finne noen politiske løsninger også, så kan vi ivareta det som NUPI skriver om. Takk for det. Ja, vi kan da kjefe noen alle kjefe, og han som leder utenrikspolitikken svarer på det. Veldig enig, fokuset på Asia. Det har vært helt sentralt for regjeringen nå i mange år. Vi har altså jobbet for å langsiktig, strategisk, systematisk, for å styrke forholdet til de fremvoksende asiatiske økonomiene. Og 1. juli så tilsluttet Norge seg til traktaten som legger grunnlaget for ASEAN. Det er altså i ferd med å bli et økonomisk fellesskap som er større enn EU. Mye høyere vekst, flere mennesker. Og vi ble en partner i det samarbeidet. Bare i løpet av det siste året har vi også blitt med i det som heter Asia-Europa-møte, som er toppmøte mellom Asia og Europa, som EU ville ha for seg selv, men som vi klarte å komme inn i gjennom gode allianser i Asia. Og veldig mye av grunnen til at det fortsatt går bra i norsk økonomi, det er at norsk næringsliv er i stand til å kompensere for svekkede europeiske markeder med et betydelig større nærvær i Asia, særlig Øst- og Sørøst-Asia. Og da har vi nå sagt til våre utestasjoner, vårt uteapparat, Innovasjon Norge, Sjømatrådet, alle som jobber med næringssatsing, at de må jobbe mye mer systematisk
sammen. De jobber veldig bra hver for seg, men enda mer systematisk sammen, ikke minst mot fremvoksende markeder. Først og fremst i Asia, men også Latinamerika og Afrika. Det står helt sentralt i den utenrikspolitikken vi nå fører, og mer av dette er på gang. Ja, men det som presenteres der er jo en ren handelspolitikk. Nei, det er det eneste som går inn i, er å fremme norske næringsinteresser. Absolutt ikke. For det som er like interessant er å se på Asia, hva er det ganske aggressivt i forhold til sine naboer? Hva er Norges holdning hvis du ser på USAs rolle, som jo styrker sitt forhold til landene i randsonen kring Kina? Har vi noen holdning til det? Og så har du det evindelige spørsmålet selvfølgelig, som går når du skal fremme forholdet til Kina, som er det helt grunnleggende. Så er det klart, hvor servile skal vi bli? Skal vi legge oss og si at nei, det som skjedde med fredsprisen var et uheld, som man ikke burde skje, jeg har ikke den holdningen. Eller skal man gå inn der også og ha tydelig standpunkt? Det er ikke en del av kinesisk kultur å fengsle det som er menneskerettighetsaktivister. Det er en side med det kinesiske kommunistpartiet. Ja, men det kan vi fortsatt si tydelig, selv om vi ønsker også å ha gode forbindelser med Kina. Jeg er ikke sikker på om jeg er helt fornøyd med regjeringen på det spørsmålet. Okay. Ine? Ja, det har vært, altså Asia er helt åpenbart viktig, men som jeg sa innledningsvis, så tror jeg at en styrke for oss når vi tilnærmer oss nye land og nye regioner, er den basisen vi har i de verdi- og interessefellesskapene som er viktigst for oss. Men vi ser jo at Asia også kommer nærmere oss på en annen måte. Det at Kina for eksempel nå blir observatør i Arktisk råd, et viktig poeng i den sammenhengen. Og bakgrunnen for at vi har vært positive til det, i likhet med at andre land også kommer inn, det er jo nettopp at for norske interesser så er det sannsynligvis bedre å ha Kina og andre land rundt samme bord og diskutere spørsmål som er av stor strategisk betydning for Norge, enn at de danner egne forar på utsida av der Norge har mulighet til å delta og diskutere de samme spørsmål, altså ting som er av viktighet for Norge. Og derfor så handler jo ikke bare Asia-politikk og tilnærming til Asia om hvordan vi retter oss mot landene i Asia, men det handler også om hvordan vi håndterer spørsmål om Asias, hva skal vi si, altså det at de kommer nærmere oss. Tenk på en sånn ting som at Kina nå er veldig aktiv mange steder, spesielt i den, hva skal vi si, arktiske zonen. På Grønland så er det nå etter hvert såpass mange kinesere at de bygger egne byer. Det er klart det har noen regionale og noen storpolitiske konsekvenser. Altså, de er jo ikke der først og fremst for å se på naturen, tror jeg. Det er sikkert det også, det er flott natur, men ikke bare det. Altså, det er et antall kinesere på Grønland nå som tilsvarer det samme som om det skulle vært 300 000 kinesere i Danmark. Og det forteller en god del. De er veldig aktive også på Svalbard, i aller høyeste grad, særlig innenfor forskning. Ønsker å bygge ut forskningsstasjoner. Og det er jo noe som gjør at man ser nettopp at det skiller også mellom utenriks- og innenrikspolitikk som viskes ut. Og jeg tror ikke alltid at man skal ta alt som står i partiprogrammene som et bevis på om man er engasjert i det eller ikke. Det er litt ulike tradisjoner, men at det diskuteres og at det er viktig, er det ingen tvil om. La meg bare fortsette det. Altså, lydteknikker, dent meg gjerne litt, så kan jeg bruke stemmen min litt mer aktivt. Jeg bare følger opp det som Ine sa. Altså, Fremskrittspartiet, når vi lager vårt program, så tar vi hensyn til en helhet i utenrikspolitikk. Vi går ikke inn og har en utenrikspolitikk for Asia, en for Afrika, en for USA. Men det er jo ulikheter samtidig som gjør at virkemiddelbruken vi gjør på noen områder som bistander mer innrettet på det som er relevant for Afrika, på andre områder mer relevant for Asia. For 3 måneder siden så var jeg på noe som heter Norway Asia Business Summit i Indonesia. Og der fikk jeg et veldig positivt inntrykk av norske utenriksstasjoner, for de har de siste årene, og det er jo å kunne høre til regjeringen og et samlet storting, følt at de har følt signalen om at en skal være mer næringsrettet. Vi har altså sterke norske bedrifter som er engasjert der nede. Utenriksstasjonene våre er mer en fasilitator nå av å opprette kontakt, hjelpe med kunnskap og informasjon, så er det fortsatt selskapene selv som må vurdere risiko og den type ting. Men det å ha gode kontakter med ulike lokale myndigheter er en viktig måte der norsk næringsliv kan komme ut. Men også ut fra Norfund for eksempel, som investerer i, spesielt i infrastruktur, havne, kraftproduksjon og den type ting, så kan du være med og bidra til en positiv næringsutvikling lokalt, samtidig som jo det også en viss egeninteresse i Norge. Så er Kina utrolig viktig for oss. Fordi at, ja, Norge går veldig godt sammenlignet med Europa.
Men Norge går godt i Europa på samme måte som Nord-Dakota går godt i USA. Fordi at det enorme oljeinvesteringer. Den eksporten vi har til Asia er beklagelig, men den relativt liten når du skal forklare suksessen i Norge. Når denne regjeringen overtok oljeinvesteringene i Norge på 80 milliarder, i dag så er de 210 milliarder kroner i året. En finanskrisepakke var på 20 milliarder. Altså oljeinvesteringene i Norge gir oss grunn til suksess i Norge. Det ville vært det samme uavhengig av hvem som satt og styrte, fordi at oljeprisen her primært blir drevet opp av energietterspørselen i Asia generelt og Kina spesielt. Og da må vi se hva som skjer der. For det påvirker vår velstand. Og det var på nyheten i dag at en halvering av oljeprisene ville være nærmest et ragnarokk for norsk oljeinntekt. Ikke bare den som kom inn i statskassen, for der reguleres den av oljeformen, det var det som går tilbake, men direkte investeringsnivå i norsk økonomi som følger olje. Det er det som er det viktige. Det er det SSB-rapporter går glipp av når de kun ser på handlingsregel oljeformen. Derfor må vi opprettholde et samarbeid med ASEA. For å forstå bedre hva som skjer i energimarken, for da kan vi også bedre tilpasse vår nasjonale energipolitikk. Da la jeg Brekk og Heike Almas komme med to korte kommentarer, for ellers så slipper ikke salen til. Nei, jeg tror det er veldig stor enighet i det politiske miljøet at det er viktig å diskutere Asia, Kina-spørsmål og så videre, Sør-Kina-havet, utfordringer med sikkerhetspolitikk. Det som er dilemmaet er at det er vanskelig å få følt denne diskusjonen over i det norske, allmenne, politiske miljøet. Og jeg tror det har behov for å gjøre det i mye større grad. Jeg tror det er stor grad av enighet om det som Espen og Ine og Kjetil sier her om utfordringer i forhold til Østen. Det som imidlertid vi må bare innsjå er at vi må ta hen... Altså det ene er at vi skal gå inn i diskusjon med våre verdier, som Ine sier. Men vi må også da hensyn ta de asiatiske verdier, altså Kinas verdier, de samarbeidslandene vi ønsker å etablere kontakt med når vi skal få til god dialog og utvikling. Og da er handel viktig. Og da, i motsetning til Venstre og Ola Elvestuen, så mener jeg at vi skal være bevisst på hva vi gjør på handelspolitikk og kynisk på å utnytte norske interesser, fordi det er det vi gjør for å ivareta blant annet, og samtidig greie å bidra til utvikling av gode forhold for menneskerettigheter. Men vi får ikke den diskusjonen i det allmenne politiske miljøet før vi tør å åpne for diskusjoner rundt det jeg nevnte her i stedet om Nobelpris, om problematikk med hvordan utviklingen har vært i Kina for eksempel, fordi den har jo da fått 200 millioner mennesker over i en annen økonomisk status. Det snakkes det ikke noe om, samtidig som vi kritiserer dem fordi de ikke ivaretar menneskerettigheter noe. Korte kommentarer. 1. Det Ketil Solvik-Olsen trekker opp i forhold til oljeinvesteringer er et veldig godt argument for hvorfor vi mener det er riktig å redusere oljeutvinningstempoet i Norge og redusere investeringstakten. Også av klimahensyn, som er en viktig sikkerhetspolitisk dimensjon og bør være enda sterkere i norsk politikk. Det andre punktet er knyttet opp mot Kina. Fordi at vi ser veldig klart en tyngde, altså vi ser en klar forflytning av makt og økonomi retning både Kina, India, Brasil, men det er ikke en linjær utvikling, og vi skal følge nøye med. I Kina nå så øker ulikhetene dramatisk, for nå har en økning i antall opptøyer, demonstrasjoner, og du ser også tendenser til tilstramming i Kina, som gjør at vi skal følge med, vi skal engasjere dem på menneskerettigheter. Tilsvarende i India nå, der rupien faller, og du kan gå mot store omventninger i forbindelse med valget som kommer. Så dette er ikke en linjær utvikling, vi må følge nøye med. Men det siste poenget er interessant med Kina. De bruker jo mye krefter på å skaffe seg tilgang til ressurser i mange land. Bidrar også konstruktivt til utvikling i en del land. Vi kan engasjere oss i forhold til Kina og gjøre det, og jeg mener vi skal ha en ambisjon om at hvis vi kunne klare å få samarbeid med Kina om åpenhet knyttet opp mot de investeringene som de har i en rekke land, så ville det kunne bety en revolusjon i forhold til åpenhet og utvikling av en mer åpen økonomi, med mindre korrupsjon, med mer innsyn, der Norge har en veldig sterk agenda, en sterk dagsorden. Og Espen blant annet tar dette opp i OECD-sammenheng. Vi tar dette opp internasjonalt i kampen mot skatteparadiser og for åpenhet i kapital. Der har vi en mulig fellesinteresse med Kina. Neste spørsmål. Ja.
Jeg heter Dag Hareide. Jeg har tenkt å ta dere et helt annet sted i verden som er eksotisk og veldig langt vekk herfra. De 5% av landoverflaten som er regnskog. Men det inneholder da 50-80% av alle dyr- og plantearter, altså selve hovedbiblioteket, som vi skal ta vare på for fremtiden. Og der har altså det skjedd det underlige at Norge faktisk er, og ut fra prinsippet som Ine Marie Eriksen Søreide sa om å prioritere, så virker det jo som her kan vi faktisk gjøre noe. Hva er spørsmålet? Spørsmålet er, altså, også bare for å få sagt helt kort, altså det at Brasil siden 2004 har redusert avskoging 80% tilsvarer utslipp av Tyskland hvert år på klimasiden. Jeg er usikker på, altså jeg er forholdsvis sikker på at de rødgrønne vil følge opp, mellompartiene er forholdsvis klare, litt usikker på Høyre og Fremskrittspartiet, og vil gjerne høre om de vil fortsette trykket og øke det fremover. Fordi hvis ikke Norge stopper her, så er det mye som brakter. Man får legge til i Indonesia, så brenner de fortsatt ved regnskogen. Der er vi også veldig aktive. Hva skyldes forskjellen der? Men det kan man gå til Syversyn. Hva skjer? Ja, nå ga du et godt eksempel for at det kan bli et regjeringsskifte, men at det ikke er helt uvesentlig hvilke typer skifte det blir. Nemlig det er behov for noen sentrumspartier inn i det skiftet. Men du peker jo på noe vi er absolutt for å satse på regnskog, om hvorvidt det skal regnes inn i utviklingshjelp, det er kanskje en annen sak, men du tar opp et annet spørsmål indirekte, og det er samstemthet i politikken. For ja, vi bruker masse penger på å redde regnskog, men gjennom investeringer i pensjonsfondet utland, så investerer vi i selskaper som driver med akkurat det motsatte. Og det bringer meg over på at vi må styrke etikkarbeidet i pensjonsfondet, det har vi foreslått i Stortinget, og beklageligvis så er det stemt ned. Men samstemthet, det er en eks inn i det som du tar. Og så var det representanten for Høyre som da fikk en utfordring. Absolutt. Høyre var jo blant de som tok initiativ til at regnskogssatsingene, skog- og klimasatsingene, skulle inn i klimaforliket. Og vi er forpliktet på det, naturlig nok. Vi var initiativtakere til at det skulle inn der. Men vår bekymring er følgende. Altså i dag, så, eller per februar, så er det ca. 2,9 milliarder av skogmidlene som står ubrukt. Mye av det skyldes jo den mekanismen som ligger i ordningen, nemlig at man får betalt som belønning for gode tiltak man har gjort. Men noe henger også igjen i mangel på prosjekter og dårlig styring og kontroll. Så vårt poeng har vært at vi må tenke mer skrittvis og gradvis, sånn at vi er helt sikre på at vi både har kontroll med pengene og med utviklingen. Bekymringen nå er jo at selv om det har vært en veldig positiv utvikling i Brasil med 77% reduksjon over de årene som prosjektet har fungert, så har prognosene for 2013 stikk motsatt fortegn. De er dessverre dårlige. Og det er noe som bekymrer oss, og derfor så holdes jo også noe tilbake. Men de 2,9 milliardene som foreløpig ikke er brukt av pengene, det tilsvarer altså hele økningen som kom i 2013-budsjettet på ca. 3 milliarder. Så vi er forpliktet på både ordningen og pengene, men kanskje med en mer realistisk innfasingstakt i forhold til det som er av prosjektet. Prøv å være litt kortere, ellers så blir det ikke noen spørsmål igjen til salen. Ja, la meg bare slå fast at Fremskrittspartiet stiller seg over bak regnskogssatsingen. Men jeg tror det er en veldig fornuftig måte og en kostnadseffektiv måte å bevare biologisk mangfold. Jeg vil gi honnør til Høyre, KrF og Venstre, som var de første som tok opp dette. Så var Erik Solheim ute og lovte et par hundre millioner kroner når Brasils miljøvernminister var på besøk i Norge for en del år siden. Men i klimaforliket så ble det et helt annet beløp. Så der synes jeg det er rimelig å stille spørsmålstegn om opposisjonen ønsker det, fordi Fremskrittspartiet også skal være med på det. Men igjen, det som er diskusjonen her, og som Heike, hvis han får meg helt sikkert, kommer til å prøve å raljere over, er at ja, Fremskrittspartiet har kuttet 2 milliarder kroner i vårt alternativ budsjett. Det er vi samtidig som er tydelig på at det er ikke fordi vi er imot ordningen, men rett og slett fordi vi tror ikke pengene trenger å bevilges enda. Og det ble jo bekreftet i Dagens Næringsliv for et par uker siden, der de sa at det står 2,9 milliarder kroner på konto. Selvsagt, hvis de pengene blir utbetalt, så skal vi garantere at det også kommer mer. Men det er ikke vits å sette penger av på statsbudsjett for at de skal stå på en annen konto og vente. Det er hele grunnen. Så dette regnskogssatsingen skal jeg garantere at en ny regjering vil videreføre.
Ingen tvil. Heike Holmås, vil du raljere over det som... Nei, det var helt unødvendig å raljere over det, fordi at jeg er uenig med Solvik Olsen i det spørsmålet. Derfor har vi fått fullmakt fra Stortinget til å finne en ordning med Brasil. For vi mener, i motsetning til Fremskrittspartiet, og muligens i motsetning til Høyre, at det er riktig å prøve å finne en utbetalingsmekanisme, slik at pengene utbetales når resultatene kommer, og resultatene betales når folk har prosjekter liggende klar. Jeg mener tvert imot at vi bør utbetale når resultatene oppnår, og så brukes pengene etter hvert som prosjektene kommer i Brasil. For på den måten så sikrer vi både en klimaeffekt og en positiv utviklingseffekt, og vi sikrer at landene har troverdighet knyttet opp mot at de faktisk får pengene fra oss. Jeg skjønner at det er mange som snakker mye om skog, sikkert Rik også, men kan ikke jeg bare spørre, fordi det høres jo ut som jeg er uenig om et eller annet her, men har dere ikke kunnet betalt ut noen penger hvis det hadde vært 2 milliarder kroner mindre på den kontoen? For det er ikke mitt inntrykk. Hvis jeg tar feil, så skal vi selvsagt foreslå endringer i vårt budsjett. Penger, det er ingen penger som ikke blir utbetalt. Jo, du ga inntrykk av at her var det en uenighet, sant? Men når det står 2,9 milliarder kroner på kontoen, og det vil være mindre hvis FRP og Høyre får det bestemt, så betyr det bare at det hadde vært mindre overskudd på kontoen, hadde ikke vært manko på penger. Og er det vi enige at vi betaler ut når resultatene foreligger, så trenger vi ikke lage en polemikk rundt det. Nei, det var jo ikke meg som tog i gang den polemikken, det vil jeg gjerne understreke. Så vi går ned til neste spørsmål. Der borte, tror jeg. Ja. Får du en mikrofon? Der borte først. Ok, ja. Nå har man her. Anders Lommeheim, Institutt for forsvarsstudier. Det vi har vært i Europa, Kina og regnskogen og Arktis. Men vi har snakket veldig lite om internasjonale konflikter, Midtøsten. Noe av det mest kontroversielle i utenrikspolitikken er når vi engasjerer oss i militære konflikter internasjonalt. Hva slags syn står partiene for der? Hvordan ser dere på Libya-operasjonen, og hva skal til for at deres spesifikke parti kunne tenkes å støtte en militær intervensjon overfor Syria, hvor situasjonen blir enda blir verre og verre dag for dag? Takk. Kanskje vi skal ta Syria først, for det brenner det virkelig i Syria. Vi har fått meldinger i dag om at 1300 mennesker muligens drept på grunn av bruk av kjemiske våpen. Er dette det som man i USA kaller den røde linjen for at det internasjonale samfunnet skal gjøre? Vi tar egentlig om oss først. Jeg synes det er et veldig vanskelig spørsmål, og her er vi godt sammenhente. Jeg tror det er viktig å understreke at det nå er på en måte kommet påstander om at det er brukt kjemisk angrep. Krisen i Syria er jo, hva skal du si, bruddet, ser ut til å være bruddet med den trenden i verden som har vært mindre mennesker drept i, færre mennesker drept i væpnede konflikter, men så har du fått Syria-konflikten. Jeg ser ingen veldig klar, enkel løsning på Syria-konflikten, men det som er viktig er at du får folk fra, altså de folkene som undersøker om det finnes kjemiske våpen, at de folkene må inn og få muligheten og få mandat fra FN til å få gjort den jobben fra Sikkerhetsrådet som vel sitter i møte nå. Og at de får muligheten til å gjøre det, og at man finner en omforent løsning mellom de faste medlemmene av Sikkerhetsrådet sammen med de andre Sikkerhetsrådene for å få til en fremgang i det. Den stalematen som finnes i Sikkerhetsrådet nå, den er ødeleggende, men jeg har ingen enkle løsninger på hva det er som er riktig å gjøre. Jeg er helt enig med det Heike sier. Det er lenge siden vi passerte den røde linjen. Det er en katastrofe at Sikkerhetsrådet ikke har klart å samle seg om en felles holdning til krisen i Syria. Og mens de ikke har gjort det, så har altså konflikten blitt verre på begge sider. Et regime som bruker brutal makt utover, altså uprofesjonalt, det er bare fornavnet mot sin egen befolkning. Og en rekke dypt splittede opprørsgrupper, hvor veldig mange, ifølge Røde Kors og alle andre, også bryter humanitærretten hver eneste dag på i veldig stor skala. Det er så slik at folk flykter liksom fra opprørskontrollerte områder til regjeringskontrollerte områder. Det er altså en helt total katastrofe, og det truer hele regionen. Men vår linje, som vi har sagt i dag i kommentar til dette, inspektørene som er i Damaskus, 15 minutter unna det stedet hvor dette skal ha skjedd, de må inspisere dette øyeblikkelig, og så må Sikkerhetsrådet handle på grunnlag av det de finner. For dette kan være grusomt sant, eller selvfølgelig kan det være feil som det har vært i noen tidligere tilfeller. Ja, Syria er forferdelig vanskelig, og den viser vel altså at det og i når konflikten starter, så var det en veldig tilbakeholdenhet. Og det viser seg jo at når du er tilbakeholden, så blir det forverre og verre og verre. Og du når i en situasjon at dersom det skal være riktig at det er brukt kjemiske våpen, så er det klart at verden kan ikke se på en systematisk bruk av kjemiske våpen.
Da ender det opp til slutt med at du nærmest som det var i Bosnia er det farlig for, at på et eller annet tidspunkt så når det en situasjon at man må gjøre noe. Men der Norge burde og kunne gjøre noe nå, er jo der hvor FN jo har spurt om vi kunne delta, som er i UNDOF, altså FN-styrken på Golanhøyden, som vi jo ble spurt nå rett før sommeren om vi ville delta i en skandinavisk styrke, når Østerrike og Kroatia trakk seg ut. Og det har vi sagt nei til. Det mener jeg er feil. Vi gjør det sammen med de andre skandinaviske landene. Og det er noe som en ny regjering bør se på nytt, og stille seg positivt til å dele. Tusen takk. Ja, jeg tror jo noe, for å svare på hovedspørsmålet, så er jo vi i KrF for at vi skal ha et FN-mandat i det store og hele. Det er grunnlinjen vår. Hvorfor det er blitt som det er blitt i Syria når det gjelder det internasjonale engasjementet, det tror jeg at det kom så raskt etter det som skjedde i Libya. Og i det følte at bremsene ble satt på i veldig mange hovedsteder. Jeg har ingen annen oppfordring enn at norske myndigheter gjennom FN-systemet presser på der de kan, og så må vi stille opp humanitært. Der har vi penger, og vi kan bidra. Jeg tror når det gjelder Syria, så er vi veldig enige i panelet på det. Når det gjelder Libya, så er det kanskje større uenighet, men jeg stiller meg fullt og helt bak det vedtakene som har vært gjort med å engasjere seg i Libya. Jeg tror det var riktig å gjøre det også ettertid. Når det gjelder norsk deltakelse i internasjonale operasjoner, så er jeg veldig opptatt på samme vis som KrF av FN-mandat. Samtidig så tror jeg nok at i dagens situasjon, med det engasjementet vi over mange år hatt i Afghanistan, med det vi var med på i Libya, så er det en viss grad av slitasje i det norske folk på nye, tunge engasjement. Vi har vært med på i Mali, men jeg tror vi skal være tilbakeholden med å gå alt for aktivt ut akkurat nå. Vi er nødt til å nå bare konsolidere innsatsen vår og tenke over hvordan vi skal prioritere. Jeg er helt enig i mesteparten av det som er sagt, men jeg tror også det som skjer i Syria på et ganske grusomt vis illustrerer en av utfordringene i Midtøsten og Nord-Afrika akkurat nå, og det er alle de regionale implikasjonene. For det som nå skjer i Syria i disse dager, det skjer altså i skyggen av alt som skjer i Egypt. Og det er snart borgerkrig i Irak, og det skjer i skyggen av alt som skjer i Egypt og i Syria. Sånn at hvis man ikke ser på de regionale forholdene, og også forstår at Syria er et slags veikryss av en konflikt der veldig mange interesser spiller inn, så er det også vanskelig å klare å løse det. Jeg tror også at Hans Olav var helt rett i det han sier om at tidspunktet for Syria opp mot Libya gjorde jo at særlig russerne har et ønske om å vise at man kommer ikke utenom Russland når det skal fattes storpolitiske vedtak, og at det er noe av årsaken til at de holder så hardt igjen i Sikkerhetsrådet. Jeg tror ikke Kina egentlig har den samme holdningen, men jeg tror de opererer litt i ly av Russland, og også har de har jo sin egen holdning til det å ikke ønske innblanding fra andre, og dermed heller ikke blande seg inn i andre lands indre anliggender, som de da kaller det. Det jeg tror er viktig nå er at Norge bidrar med det vi kan, og det vi kan er for eksempel, som vi foreslår i budsjettet, å fylle opp UNHCRs krisereserver fordi at det er en helt prekær og dramatisk situasjon. Men det å tenke bevepning, det å tenke militær innsats og intervensjon, det tror jeg på det nåværende tidspunkt er nok så umulig. Og det er mange årsaker til det. Den ene årsaken er jo at Syria ser helt annerledes ut enn Libya. Det andre er at det er veldig uklart hva konfliktbildet og partsbildet er. Det er vanskelig å finne allierte og partnere på bakken. Helt til slutt, og generelt om militære intervensjoner. FN-mandat er noe som jeg tror de aller fleste politiske partier opp gjennom året har vært enige om at det er ett mulig mandat. Men også NATOs artikkel 5 er også et mandat for Norge. Det er en del av NATO-pakten, og det er det vi også kan bruke. Men normalt så vil det også være et FN-mandat. Kort replikk. Dette er jo galt fordi at NATO-pakten sier eksplisitt at det er en utøving av de rettigheter og de forpliktelser landene har etter FN-pakten. Derfor så kan du altså etter artikkel 5 i NATO-pakten kan du forsvare deg selv hvis noen er blitt angrepet. Den viser direkte til artikkel 51 i FN-pakten. Det står ord direkte i NATO-pakten at du kan ikke bruke NATO til å gå inn i tredjeland som ikke på noen måte truer deg direkte. Så det er altså bare FN-pakten som gir mandat til å gå inn
i situasjoner der du ikke selv er direkte truet. Og det faktisk en viktig forskjell, og jeg mener at dette var mye mer ute å kjøre, den diskusjonen i 2003. Da satte Bondevik Høyre under administrasjon, fordi det var like før flere statsråder, særlig forsvarsministeren, prøvde å dra Norge inn i den krigen. Heldigvis, og ære være KrF i den saken der, som da rydda opp i det, og nå tror jeg det ganske bred konsensus. Du kan altså ikke erstatte FN-mandat med NATO-mandat. Helt enig med Espen med det, men jeg vil også trekke inn et moment i forhold til det som handler om fred og intervensjoner som er viktig. FN-mandat, det mener jeg, det skal ligge i bånd. NATO har tillatt seg selv, altså tillater seg selv, å la være å bruke FN-mandat hvis det er enighet i NATO om å gjøre det. Jeg er bare kritisk til det i forhold til det som ble vedtatt i Washington i 99. Men bare diskusjonen, nå skal vi fortsette langs den linjen. Men det andre jeg vil si, det er at det er viktig at Norge bruker folk penger der vi kan til å bidra til fredelig utvikling. At vi kan bidra der vi kan til å forebygge at konflikter skjer. Både gjennom gode meglere, gode fredsmeglere og deltakelse og engasjement. Der oppfatter jeg også at det er en uenighet mellom høyresiden og venstresiden. Og så må vi forebygge. Kan du få si? Forebygging i stedet for soldater, ok. Forebygging i stedet for soldater, men la meg ta eksempel en Niger i Vest-Afrika. Nei, da har vi neste spørsmål. Ok. Du er ditt. Ja. Og så kommer du. Du kan komme først. Ok. Takk skal du ha. Fredrik Sejersted fra Senter for Europarett. En observasjon som munner ut i noen spørsmål. I neste år så skal Stortingets historie oppdateres, og i den forbindelse så sitter jeg og skriver på kapitlet om Stortinget og utenrikspolitikken i etterkrigstiden. Og har sett litt på de politiske diskusjonene de siste 50-60 årene om utenrikspolitikken. Og da er det to observasjoner som er sentrale. Det ene er at politiske konsensusen i Norge er om utenrikspolitiske spørsmål er langt større enn i de fleste sammenlignbare land. Og den andre observasjonen, som er en påstand fra min side, er at konsensusen har vært bredere de siste 8 årene enn noen gang før i etterkrigstiden. Høyere grad av konsensus om altså mindre politikk i utenrikspolitikken de siste 8 årene enn noen gang tidligere. Og det er ikke bare fordi SV har gått til regjeringen og blitt tent, det er også andre grunner til det. Så det er observasjonsspørsmål. For et par år siden så var det tilløp til en debatt om norsk utenrikspolitikk var for opptatt av fred og frihet og for lite av norske interesser, men selv den debatten som Aftenposten var med på, ble vannet litt ut etter at regjeringen i 2009 lagde en melding om det, og gikk inn i interesse, så er alle stort sett enige om det også. Europapolitikken, hvor alle er veldig uenige, så lenge man ikke diskuterer EU-medlemskap, så er det også en del av konsensus. Krig her i mobiltelefonen i Libya er en del av konsensus, også i det området etter området. Spørsmål 1. Er ikke dette paradoks, samtidig som norsk utenrikspolitikk er bredere, større, mer ambisiøs, koster mer penger, har større innenrikspolitiske virkninger enn noen gang tidligere, er konsensusen større? Spørsmål 2. Er det fordi dere er så enige, eller er det fordi dere skjuler uenigheten? Spørsmål 3. Er dette et problem, eller er det bare veldig greit, for det blir mer effektivt å drive utenrikspolitikk? Det var veldig bra at du kom litt sent inn i debatten, og så hadde du avvist hele den utenrikspolitiske diskusjonen som vi skulle ha her. Ja, er det kvalmende konsensus i norsk utenrikspolitikk? Nei, kvalmende konsensus er det ikke, men at den er en sterk konsensus veldig ofte, det er det. Det tror jeg handler litt om at vi er en relativt homogen nasjon, som har veldig mye de samme verdiene, og det har jeg også sagt at den politiske forskjellen mellom ytre venstre og ytre høyre er ikke så stor i Norge som i mange andre land, og da blir det ofte at vi ser ting veldig likt. Det er med ofte skille lag, det kan bli på Israels spørsmål, det kan bli litt på bistand kontra handel. Og da blir det ofte en sånn debatt om at du med en gang stiller tvil om motivene til folk, i stedet for å diskutere hva som faktisk fungerer. Og jeg tror det er også med en gang du begynner å bli dratt dine motiv i tvil, så er det i hvert fall en del fagfolk som bruker ut av en sånn debatt, og det gjør det uheldig. Jeg stiller ikke dine motiver i tvil, men hvis dere nå er veldig korte, så får vi plass til ett spørsmål til, og bare svare på de spørsmålene som kommer til deg, i hvert fall det første. Vi tar det i rekka nedover, så gjør vi fort i gang. Ja, altså jeg oppfatter vel egentlig det spørsmålet ditt som paradokset om man skjuler uenighet, eller om det er en kvalmende enighet. Altså jeg mener den brede utenrikspolitiske konsensusen som har vært de siste 60 årene har tjent Norge bra. Og det gir oss på sett og vis utenrikspolitisk overskudd og drive engasjementspolitikk til å ha et forhold til våre naboer som av og til kan være trøbbete naboer, men som vi likevel har et konstruktivt forhold til.
Og det er det som gjør at vi kan spille en rolle. Norge kan jo ikke alltid klare å spille en rolle alene, men vi må gjøre det i fellesskap med andre. Og det at vi i tillegg har en enighet i Norge om hvor veien skal gå, sånn stort sett med noen unntak, det mener jeg absolutt er en styrke. Så er det selvfølgelig noen punkter der vi er uenige. Og jeg mener, som jeg sa innledningsvis, at det er klart det har en betydning at SV nå er i regjering, men de har fortsatt i partiprogrammet at vi skal ut av NATO og erstatte NATO-medlemskapet med en defensiv nordisk forsvarspakt. Og det er klart at det kunne vi jo brukt en time til på å diskutere, men det skal vi selvfølgelig ikke gjøre. Men sannheten er jo at det ligger forskjeller der, men så lenge også SV er i regjering, så er jo de en del av den samme konsensusen, selv om det også preger regjeringen og drar regjeringen til venstre. De er en konsensus de siste 8 årene. Det er jo ikke først og fremst fordi SV er regjering, det er fordi regjeringen fører så fornuftig politikk at det er en grunn til å være uenig. Det var en grunn til det, Espen. Det har selvfølgelig SV vært med på hele tiden. Men for en utenriksminister er det selvfølgelig i stor grad en fordel at det er enighet om grunnleggende ting. Og jeg jobber for eksempel veldig godt sammen med Ine Marie Eriksen Søreide som leder av utenriks- og forsvarskomiteen. Det har gleden av å gjøre både som forsvarsminister og utenriksminister. Og hun gjør den jobben så bra at jeg har liksom dedikert valgkampen til å sørge på at hun kan fortsette i den stillingen og ikke bli revet bort i den andre oppgaven. Men så er jo Fredrik også rett i at det kan være problematisk. Sant? Det kan være spørsmål vi da ikke setter under debatt. Og da, selv i denne, og her er jo Solveig Olsen helt rett, altså for eksempel på Midtøsten, Israel-Palestina-spørsmål, er det uenigheter. De uenighetene bekymrer jeg meg for. Fordi Norge har altså akkurat på det området en veldig viktig rolle som leder av giverlandsgruppen til Palestina. Jobber nært, løpende med USA, EU, en rekke arabiske land, med Israel og med Palestina. Akkurat nå, tett sammen med Kerry, i å forberede en ny forhandlingspakke. Kristelig Folkeparti snakker ikke om tostatsløsning, men en slags indre selvstyre i sitt program. Fremskrittspartiet er på en måte mot tostatsløsning. Høyre, når Ine snakker, ligner på oss, men, ikke sant? Og skal kutte kraftig i bevilgningene. Det var lyst til mitt ene poeng om det. Mitt ene, Fremskrittspartiet skal, 85%, sier det. Mitt ene poeng i den sammenhengen er at vi ligger nå veldig nær der EU og USA ligger, men to partier på høyresiden ligger nærmere der Netanyahus høyrekritikk ligger. Og det bekymrer meg hvis vi nå skal inn i en forhandlings... Du bør da være vektig når du omtaler andre partiets politikk. Ja. Jeg synes det er bra at det er brei enighet. Det som har meldt seg inn og ut av NATO, bare på at du har noen flertall i Stortinget, så det er bra at det er brei enighet. Og så har du jo uenigheten omkring EU-spørsmålet. Og så er det jo, sånn som jeg ser, nå driver jeg i Oslo, jeg kan alltid bare si at det heldigvis så er Oslo medlem av EU. For det er alle praktiske spørsmål, så er vi jo det. Det er ikke noen forskjell når vi diskuterer politikk, om vi gjør det med Berlin eller Paris eller andre. Forskjellen er i forhold til egen regjering. Regelverk og lovverk er akkurat det samme. Vi er jo innmeldt i absolutt alt vi kan være innmeldt i, så sant det ikke krever en folkeavstemning. Og det er jo det spørsmålet som også går tvers igjennom et eget parti. Men da må du jobbe ut fra de posisjonene som vi har. Og så er det uenigheter når du går inn i de enkelte områder. Det er ikke noen tvil om det. Jeg er uenig i den holdningen vi har overfor Aserbajdsjan, den nevnte jeg tidligere. Jeg synes jeg vil la oljeinteressene være alt for dominerende, i stedet for å kritisere det som er et autoritært regime. Jeg mener ikke vi skal jobbe med en frihandelsavtale med Hviterussland, samtidig som EU jo strammer inn på sine sanksjoner. Den type, jeg er uenig i den tilnærmingen denne regjeringen har hatt i forhold til Kuba. Det er mange områder du kan gå inn i. Jeg nevnte også den som jeg bare nevnte, som jeg mener at det er i Midtøsten der vi kan gjøre noe. Så, og alle sier at vi ønsker å gå mer inn i FN-operasjoner. Det er vi spurt om. Det kan vi gjøre på Golanhøyden, og det bør vi gjøre. Der kan vi faktisk spille en rolle. Sjursen, du ble angrepet her. Ja da, jeg er kritisert, så nå må du få lov til å svare. Men du kan gjerne svare litt kortere enn de andre gjør. Da må jeg svare tilsvarende godt, skjønner jeg. Ja, det er mye klart. Altså, vi går for en tostatsløsning, og det vet Barth Eide veldig godt, men det er klart det er valgkamp, men vi skal sørge for å bruke din kompetanse, uansett hva som skjer. Det kan være helt klart. Og den fredsplanen som John Kerry arbeider etter har selvfølgelig vår fulle støtte. Men det som har vært et problem for denne regjeringen er jo at dere har hatt et parti som sikkert kommer etter meg, som har slengt ut boykott i øst og vest og egentlig ødelagt mye for Norges posisjon i forhold til Israel. Og det burde denne regjeringen ta litt innover seg. Og det har vært mange
kritiske bemerkninger fra ditt parti til SV på det. Og så til andre spørsmål som kanskje kan tas opp som det er litt ulikhet i. Det gjelder jo utviklingspolitikken. Så har vi sett at denne regjeringen har nedprioritert utdanning, som er kanskje det viktigste virkemiddel for å få en god utviklingspolitikk. Der vil vi få til en endring. Og så tror jeg at i det store hele, hele er et gode at det er enighet om norsk utenrikspolitikk. Og de siste 8 årene så er det klart at det at SV har gått inn i regjeringen har jo spilt en vesentlig rolle for at utenriksdebattene i Stortinget har blitt helt annerledes. Så kan vi ønske oss tilbake til dobbeltvedtaksdebatter med Gro og Kåre og Stein Ørnøy i fri dressur i Stortinget. Men i det store hele, jeg tror det er en styrke for Norge. Diskusjonene som kommer til å komme i Stortinget i neste periode går vårt forhold til EU på nytt igjen, og da er det selvsagt avgivelse av suverenitet i forhold til de enkelte saker som vi hele tiden behandler. Og det her kan jeg snakke om med troverdighet, for jeg har ledet et landbruks- og matdepartement som i perioder har hatt 60% av alle EØS-saker. Altså, tror dere det, mens landbruks- og matdepartementet er det departementet som over tid har hatt flest EØS-saker. Og stort sett så går det veldig bra. Mye fornuftig som kommer fra EU, la meg bare si det. Samtidig så er det enkeltsaker som er særdeles problematiske for oss. Og der er vi nødt til å ta en annen diskusjon, både i regjeringen og i Stortinget, hvis vi skal få en reell diskusjon på hvordan dette skal bli for Norge. Vi får en diskusjon om paragraf 26 eller paragraf 93. Vi er nødt til å ta den ordentlig og skikkelig i den kommende perioden. Så til bistand, la meg si sånn at jeg synes jo det har vært en velsignelse å ha Heike og SV inne i regjering sammen med Arbeiderpartiet, fordi det skaper en større dynamikk i arbeidet med utenriks- og bistandspolitikk. Og som landbruks- og matminister så var jeg veldig opptatt av at vi skulle ha fokus på matsikkerhet. Det har kommet helt annerledes inn i politikken de siste årene, som følge av at vi har vært der. Og så Heike Johannes, nå må det være veldig kort. Hovedutfordringen var jo egentlig til meg, fordi at poenget er at konsensus i norsk politikk er flyttet til Venstre som følge av at vi er i regjering. Vi var med på å trekke soldatene ut, selv om det var et enstemmig storting, bortsett fra oss som var med å sende soldater til Irak. Vi var med på å anerkjenne samlingsregjeringen i Palestina. Vi var med på å sørge for at vi har 1% bistand som er på plass nå, selv om høyrepartiene er motstander av det, sentrum er for. Og vi har trukket oss ut blant annet av deler av noen selskaper som har vært aktive i Israel-Palestina-konflikten. Poenget er, på flere viktige områder så er konsensus flyttet til Venstre. Men har den utenrikspolitiske debatten tapt på at SV er i regjering? Ja, det tror jeg det er riktig å si at på mange måter så er det mindre debatt i regjeringen, altså utenfor regjeringen, nå. Jo, men det er jo det. Det er debatt innen i regjeringen, altså det vet vi alle om at det er. Men det er mindre debatt utenfor, fordi at du får ikke den polariseringen. Men samtidig har vi tydelig klart å splitte høyresiden. Høyresiden var for eksempel ikke med på forsvarsforliket, altså på det siste runden vi hadde på forsvarets investeringsplan. Det er helt unikt. Der Arbeiderpartiet, sammen med oss og andre, var med på å stå sammen der, og konsensus i norsk politikk ble splittet. Det mener jeg er riktig, det mener jeg er bra, men det er klart at du får en mindre frisk debatt enn den du har. Og hvis jeg kan bare avslutte med å si en ting. Det er jo interessant med alliansepolitikken og diskusjonene rundt det. Det er jo ikke noen tvil om at det hadde vært annerledes hvis, la oss si Snowden da, hadde hoppet av fra Russland og offentliggjort akkurat det samme. Og journalister i Hviterussland hadde blitt forfulgt på samme måten som det du har sett i Storbritannia. Da hadde vi sett en annen type debatt i Norge enn det du ser nå. Og den mener jeg, den debatten synes jeg har kommet tydeligere frem i den norske offentligheten. Okay. Der etterlyser jeg også mer journalister på banen. Vi lover publikum at vi skulle stanse ned til halv ni. Vi har ca. 1,5 minutter igjen, men vi sier at jeg ikke får lov til å si noe mer. Det var litt synd, Heike Holmås, at vi har fått vise meg i pressen og fått avgang til den livlige debatten innen i regjeringen. Han er veldig konstruktiv, kan jeg si. Men for å avslutte, altså, jeg kommer ikke til å oppsummere. Vi har sett noen forskjeller mellom partiene. Vi har sett mye konsensus og mye likheter.
Det er kanskje Brekk som har vært den største utfordrer her i kveld. Det er godt å høre at Senterpartiet kan være utfordrer også. Men jeg tror, for å avslutte, at dere skal ta med dere et av de siste spørsmålene som ble gjort i NUPIs survey, og det var hvordan vår egen forståelse, altså hva slags forståelse har vi av Norge som land. Det ble nevnt her i innledningen at Norge er et lite land i verden, som Korvald sa. Og et lite land man også, som en av Knut Fyrmund skrev bok om, 1985, var det vel. Det Søvin viser, og det kan dere kanskje ta med dere videre, er følgende. Bare 20%, altså en femtedel, mener at Norge er ikke 50%. 49 for å være helt nøyaktig, som sier at riktig nok er Norge et lite og av og til ubetydelig land i verden, men vi kan bidra til å gjøre verden bedre på enkelte områder. Og det siste spørsmålet som NUPI stilte til, og som det på grunn av at dere har snakket så mye ikke får lov til å svare på, er hva skal vi prioritere for å få større gjennomslag? Velgeren vil og tror at de faktisk